Takk for det, president. Først vil jeg bare følge litt opp i forhold til representanten Leirsteins spørsmål. Vi har fra Høyres side tatt opp tilsvarende utfordring med Høyre sine kolleger i Europaparlamentet, og det er noe alle partier bør gjøre, uavhengig om man sitter i regjering eller ei. For det er en viktig nasjonal jobb å gjøre. President, mitt spørsmål til finansministeren, det går i forhold til at det er satt ned et finanskriseutvalg som skal se på behovet for endringer i regelverket. I forkant av det så har finansministeren og regjeringen foreslått å forby shorting. Mens man faktisk har satt ned et utvalg som med en gang da, kanskje ut på nyåret, skal begynne den debatten der. Hva er det som gjør at finansministeren, president, har det så veldig travelt med å forby shorting når dialogen pågår i andre land? Statsråd Sigbjørn Johnsen. President, først så er det veldig bra det som representanten Kambe sier, at også andre partier benytter sine partikanaler inn mot EU-systemet for å jobbe for at Norge får beholde innskytergarantien, og så får vi håpe at vi gjennom felles innsats kommer fram til et godt resultat. Når det gjelder forslaget og det som da Stortinget tidligere har vedtatt om å forby såkalt udekket nakent eller udekket privat shortsalg, så er jo det et ledd i at dette er et instrument som etter vårt syn bidrar til ustabilitet i finansmarkedet, og det er for så vidt også i tråd med det som flere andre europeiske land har gjort. Og det er jo faktisk slik at Norge, som jeg sa i debatten om saken, faktisk historisk sett har hatt et langt forbud mot slik shortsalg, så jeg mener det var riktig, og selv om du da har et finanskriseutvalg som jobber, og som skal være ferdig 31. desember i år, president.